La oss snakke litt om språk. Alltid siden jeg var liten, har det verste jeg har visst det mest frustrerende vært å mangle språk. Det å ikke kunne uttrykke meg og mine tanker og mine følelser på et sett som gjør meg forstått, ikke avfeid. Det å ikke kjenne til begreper så jeg kunne delta i samtalen, føle meg hørt. Det ville boble under tunga og presse bak øynene, men jeg var enten for redd til å si hva jeg mente, eller så kunne jeg ikke formulere disse meningene. Så hver gang noen kom med en påstand, og jeg ikke sa noe, så kjentes det som at jeg aksepterte den påstanden og tok den inn i meg selv. Pavlos Tispe er en lek med stand-up-sjangeren. Altså denne ideen om at en person står opp og deler av seg selv. Det er et veldig politisk stykke, i den forstand at jeg bruker meg selv som utgangspunkt for å se hvordan man kroppslig navigerer maktstrukturer i de skandinaviske landene, og litt utenfor Skandinavia. Hvordan det er å være en ung, farget, biseksuell kvinne i 2015 i Norge. Gi meg de rene og ranke. Målgruppa, jeg har veldig spesifikt skrevet denne for videregående skole. På mange måter kan man vel si at jeg har vært så klisjébefengt at jeg har skrevet en forestilling som jeg veldig gjerne skulle ønske at jeg kunne sett da jeg var 17. Jeg har lest gjennom alle de gamle dagbøkene mine fra jeg var i den aldersgruppa for å se hvilke ting som jeg behalet med, hvilke spørsmål jeg hadde som ingen svarte på. Det er jo veldig mye om utenforskapets konsekvenser. Hele den tenåringsperioden er jo bare et eneste stort utenforskap. Bortover Dronningens gate, det er sommer opp Rådhusgata. Jeg er ferdig på jobb. Snakker med Ola Martin på telefonen, har på meg en sommerkjole. Den ser ut som en tenniskjole, men den sitter finere og den er sitrongul. På vei bort mot Stortinget, en mann kommer gående sakte ved siden av meg et lite stykke, stopper så opp og sier... sex? Excuse me, sex? Jeg ser på han, smiler og sier, oh no, I'm sorry, I'm not a prostitute. Han rødmer, han unnskylder seg med hendene, med blikket, med ansiktet. I am so sorry, I am so sorry. Jeg smiler, går tilbake til telefonsamtalen min. Kamara, sier Ola Martin. Ja? Ba du nettopp om unnskyldning til en fyr som trodde du var en hore for at du ikke er en hore? Hæ? Nei. Hæ? Jo. Altså, forestillingen handler jo i veldig stor grad det å... Altså, om hvordan verden er med på å forme identiteten din. Og det at vi alle er så sinnssykt mange ting. At vi er alle flere enn én ting. Det at du som kvinne har andre opplevelser... enn menn, men det at fargede menn har andre opplevelser enn hvite kvinner, det at man som heteroseksuell, som cis-person, også har andre fordeler. Så det handler vel egentlig bare om å gi folk et perspektiv på noe som kan være noe annet, men jeg tror det finnes veldig mange fellesnevner da, som vi alle har, hvor vi alle kan kjenne oss igjen i spesifikke situasjoner, selv om noe er veldig knyttet til kjønn eller etnisitet. Det handler om hvilket blikk vi ser hverandre med, og hvilke maktstrukturer vi forholder oss til, både bevisst og ubevisst. Og jeg vil jo bare gjerne at når man går ut av forestillingen, så har man kanskje bare blitt litt mer bevisst på det. Kan hende det gjelder.